Dette er deler av bandet. Dere, velkommen til sommerkonsert. Denne konserten er litt mer uformell enn den vi har på vinteren. Da er det lys og lyd og all verdens ting og tang. Nå slapper vi av litt mer. Nå er det snart sommer. Og denne konserten er også en del av Åsgårdstrand kirkes 50-årsjubileum. Og TenSing er mer enn klare til sommerkonsert. Bare se her, det er takk familien Mauland. Vi skulle ha litt badeleker og alt sånt, men det regnte så fælt da de dro av gårde, så det ble en vannmelonparasoll. Og det er jo bra. Og nå er TenSing klare for sol og ferie, og flere av TenSingerne skal være ledere på Knattholmen til sommeren. Noen var ledere på Knøttenatt på Knattholmen i helga. Noen var til og med så mye ledere at ikke de klarer å komme hit i dag, fordi de var veldig mye sent oppe der. Men sånt skjer. Og Knattholmen er jo ferieparadiset. Og med denne konserten her, så har oppkjøringen til sommeren startet. Selv om vi er i slutten, det er juni snart. Og da sier jeg bare, vær så god, take off, TenSing!
Thank you.
time.